Leksjon 1 i Investex aksjeskole i dag. Historisk avkastning og hva kan man forvente da det gjelder aksjemarkedet. Så vi har sett på hvordan de skandinaviske børsene har gått de siste 21 årene da, fra januar 2000 til januar i år. Så i gjennomsnitt så har Oslo Børs steget 7,9% disse årene, Stockholm 6,5% og København 9,3%. Så det er sånn børsene da har utviklet seg de siste drøye 20 årene. Og de første av disse årene, da var jo rentene i markedet en god del høyere enn de er nå. Og ofte så sier man at aksjemarkedet skal stige mer enn rentemarkedet, sånn at det er en differanse der som er relativ. Men her ser vi da hvordan Stockholmsbørsen har utviklet seg. Det er tilbake til 96. Så det svinger jo mye, men på lang sikt så har det jo da steget med disse da prosentsatsene i gjennomsnitt per år. Her ser vi Oslo Børs. Og de fleste, her er det søyler som peker oppover da, når børsen har steget det året og nedover når den har falt. Så vi ser jo de fleste årene så stiger børsen, men det er ganske stor risiko for fall også. Vi ser det mange år her som er negative. Verste året var 2008, da falt børsen 54%. Men så har vi jo da også hatt en oppgang på 90% tilbake til 83 og 65% i 2009. Så man kan forvente en oppgang på lang sikt, men man må også forvente store svingninger fra år til år. Og det gjelder spesielt da i enkeltaksjer. Så kan man forvente til dels mye større svingninger enn børsen i gjennomsnitt. Så her ser vi Danske Bank og Olufsen. Den falt for eksempel her da fra 20 kroner og ned til 8 kroner og 40 øre i løpet av 4 måneder cirka. Og så doblet den seg mer enn det i løpet av 1 måned. Falt igjen ganske mye, og så har den tredoblet seg i løpet av da et halvt år. Så man må forvente store svingninger på kort sikt, spesielt da hvis man går inn i enkeltaksjer. Det er vanlig å anta at børsens avkastning er avhengig av rentenivået, og at man får en meravkastning på ca. 4 prosentpoeng per år i forhold til da risikofri renta. Så hvis renten i dag er 1%, som man kanskje kan si, så betyr det at man da kanskje kan forvente 5% fra børsen. Men dette er jo da når man tar gjennomsnitt av mange år, så det er ganske vanlig å anta da mellom 4 og 8% årlig avkastning. Hvis man da får 4%, det er de blå søylene i denne kurven, så høres jo ikke det så veldig imponerende ut fra et år til et annet. Da blir 100 kroner til 104 det neste året, så blir det til ca. 108 deretter. Men hvis man da gjør dette i 18 år, så har man doblet pengene sine. Men vi antar at rentenivået i gjennomsnitt kommer til å være litt høyere enn det er i dag. Så kan man kanskje oppnå 8%. I hvert fall hvis man er dyktig og kanskje får litt høyere gjennomsnittsavkastning enn det børsen har gitt. Og da vil ikke 100 kroner doble seg, og det vil ikke tredoble seg heller. Det vil faktisk firedoble seg. Så renteeffekten, den er stor når man gjør dette her over mange år. Så det var om forventninger og historisk avkastning. Neste uke så blir det om langsiktighet.